Årets influensasesong ennå noen måneder unna, men etterspørsel etter vaksine allerede godt I gang. Ja, det mye spørsmål om vaksine, og I normal år så jobber vi jo med påvirkning for at flest mulig skal ta vaksinen. Det tror vi jo ikke blir en stor utfordring, og mange vil ta vaksinen. Vi har fått tak I mer influensavaksin til Norge, både de offentlige programmene og apoteken, men vi tror jo nå at I år vil vaksinen fort bli populær. Samtidig så ser vi har en overvåkning av influensa som jo som regel oppstår I Asia, at starten på influensasesongen I Østen mye mildere enn normalt, og det tror en jo henger sammen med at ja, folk mer opptatt av hygiene I alle deler av verden. Og de samme rådene som hjelper mot korona, hjelper jo mot influensa, andre luftveisinfeksjoner, mage-tarminfeksjoner, så vi rett og slett blitt flinkere til hygiene I hele verden de siste årene. Så I forhold til influensavaksine så oppfordrer dere ikke flere enn risikogruppene der til å ta den I år? Altså det liksom vanskelig å kommunisere. En ønsker at flest mulig blir vaksinert, men det viktigste jo at risikogruppene blir vaksinert. At de som vet de I risikogruppa, det jo de definerte grupper som det, snakker med legen, får tak I vaksine. Og så har jo kommunene gode opplegg, spesielt for eldre og andre sårbare grupper. Så de som tok vaksinen I fjor bør absolutt ta den igjen I år. Og så det jo andre som føler på gjennom livssituasjon, folk de jobber med, folk I familien, at de kanskje bør ha den vaksinen. Og nå har vi jo gjort det lettere også. Og fra denne sesongen kan du faktisk få vaksine uten resept, bare gå på apotek og få den, hvis du mener du skal ha den. Men det et spenningsmoment hvordan den vaksineringen vil foregå I år. For det blir ikke nok til alle nordmenn? Nei, men vi har ikke pleid å gå tomme for influensavaksinen I Norge, og I år det kjøpt inn mer enn noensinne. Men I år det så stor oppmerksomhet rundt det at en forventer jo at trykket vil bli høyere. Men får vi en mild influensasesong og flere tar vaksinen, så det veldig gunstig, fordi en tøff influensasesong på toppen av korona, det vil være krevende. Sveinung Stensland I helse- og omsorgskomiteen har notert seg at Haugalandet I stor grad har klart å begrense koronasmitten. Det har vært veldig bra. Vi kom jo tidlig I gang med både cruiseskip og det som skjedde til Hauglandskonferansen, men dette har blitt håndtert på en veldig god måte, og de smittetilfellene vi har hatt har blitt håndtert veldig bra. Så det jo all grunn til å gi honnør til spesielt de som jobber innenfor helsesektoren, kommunene, kommunelegerne, helsesykepleierne og alle andre I helsetjenesten. Håndtert dette veldig, veldig bra. Det skal vi være stolte av. Når det gjelder vaksine mot korona, vet ikke helsepolitikerne så mye mer enn mannen I gata om når den eventuelt vil være tilgjengelig. Det masse rapporter om vaksiner. Dette jo blitt stor politikk, sant? Dette går inn I valgkampen I USA. Russerne holder på med sin Sputnik-vaksine. Europa har et samarbeid. Det vi vet at flere miljøer har kommet langt, men en ikke ferdig med å teste på folk. Dette må testes skikkelig. Vaksinasjon av så mange mennesker, milliarder av mennesker, det svær greia. Så vi må sørge for at vaksinen trygg, at folk har tillit til vaksinen, at den ikke gjør noe overilt. Så jeg blir jo lei meg når jeg ser at enkelte politikere I utlandet bruker dette som del av en valgkamp. Det kommer nok en vaksine, men hva tid den kommer, det det ingen som kan svare for. Vårt beste tips at en vil få tilgjengelig noe vaksine som testet ut på folk og kan brukes kanskje I slutten på året. Men å få til en masse vaksinasjon av store deler av befolkningen så fort, det nok en utopi.